Om Jonas Svensson skal på landslaget, en skandal! En feiring at Øyre har skjedd, da. Ja, hva skjedde? Jeg prøver å liksom... Sida Nessi, så jeg ble totalt oversendt. Du skal ha den kåre, du skal ha den papi. Og du drar! Ja, du drar den som jævlig, så sleit jo sunn, dere! Stod som en kjempe bort. Jeg skal til pappa! Kjempe rett av, så stopper jeg. Ja! Han rett går utenfor. Skal ikke på det med linje. Linjedommer i andre divisjon, det er sånn veldig strengt dere. Ok, da tar vi det først, Erlend. Pål føler seg overskjedd. Rett til kåre. Ja, men det har han all grunn til å gjøre. Skulle ha feiret med han. Unnskyld. Nå er du for Rydvik. Nei, jeg mister jo kontrollen på alt av følelsen når jeg skårer mål her, så... Nei, jeg bare springer. Ja, for vi ser jo at du tar deg liksom til hodet etter du skårer. Du tror ikke det er sant? Nei, jeg skårer ekstremt lite mål, og når jeg skårer mål igjen her, det... Nei, da skjønner man lite. Ja, hvordan er det å være ærlig om dagen? Nei, det er bra å være med. Det har alltid vært bra å være med. Bare at jeg har fått sjansen på A-laget i tippeligaen, og ja, det er stort. Siste gang så var det sikkert noen som sa ja, start. Ikke så mye motstand kanskje, men Vålerenga, det er et mye bedre lag, og du klarer det kjempefint. Ja, altså Vålerenga, eller Rosenborg Vålerenga, er jo et stort oppgjør i tippeligaen. Det er to gode lag som barker sammen, så jeg var litt spent i dag. Jeg visste ikke helt hvor jeg sto i forhold til dem, og selvfølgelig i forhold til lagkameratene også, men det jeg merker er at vi som lag er såpass mye bedre enn Vålerenga i dag, og da er det enkelt for en junior å komme inn her. Så nei, det var superartig. Grattis. Hjertelig.